sitte på den. Oh shit. Der satt han, ja. Turn. Shit. It's dead. Jeg satt noen på den, men jeg... Er det en bil som er der borte? Nei. De slemme, ja. Å, det er de svære der, ja. Bitch. Og det er en sånn svær bil der oppå. Fader, kan vi være sånn dit, da? Jeg regner med at vi skal inn her nå. Begynner bare å kjøre innover, jeg. Han er der oppe, men han... ikke gjort så mye derfra. Nei. Skulle jeg beskytte den, eller hva var det de sa for noe? Reach the transition to the second... Defend the control room against wave. Ja, det var det jeg... Det var det jeg tenkte, men det er jo ikke noen... som prøver seg nå, bortsett fra den bilen som står der oppe, da. Det er ikke akkurat bil da, men dere skjønner hva jeg mener. Hvordan jeg skal komme opp den, det er det som er litt greia her nå. Kanskje jeg må skyte her oppe fra den nå? Hvordan han kom seg opp dit en gang? Hvis jeg klarer å se den her oppe fra da. Stelle meg her oppe. Jeg liksom må prøve bare å treffe akkurat over kanten der. Akkurat alltid litt for høyt, ellers er det akkurat for lavt. Men... Der tror jeg traff. Nei. Fuck sake! Der nå ryker den. Ok, jeg tror de er døde. Ok. Men altså... Det er jo ikke flere her nå, da. Skal jeg bare kjøre gjennom... Gjennom her, kanskje? Vi prøver det. Through here. Her har vi vært. Just hva har vi kommet fra? Funker den, eller? Nei. Tror ikke det funker, ass. Ok. Nei, men da tar vi og kjører tilbake til... Hater at det ikke er sånn der objective eller waypoint, ass. Peker deg hvor du skal, liksom. Han stakk i forveien. Skal du sitte på en, eller? Let's roll! Alright. Let's roll!
Men vår, det hadde vært kjekt om du hadde sagt. Ok, jeg prøver å kjøre gjennom den porten her igjen. Kanskje jeg måtte kille alle før jeg kunne gå gjennom porten. Jeg vet ikke. Vi prøver i hvert fall. Jeg tror disse genene er fint med snø og greier her også, da. Det er jo snø når, mest sannsynlig når denne videoen her kommer ut. Jeg regner ikke med at jeg skal opp der. Prøver å se om det er åpent her nå. Så må jeg... Kan jeg faktisk hende jeg må søke det opp, for å se hva faen er det jeg skal gjøre da. Kanskje ikke jeg kan ta med meg den her inn? Det er den porten må jeg åpne her, kanskje? Der ja, open the door. Det var alt jeg måtte gjøre. Fantastic. Det var... Åpne ikke av seg selv. Fordi akkurat ikke for jeg står oppe på kanten her, tror jeg. Right, get the fuck out of the way. Og damen var nesten falt utenfor, men det gikk bra. Det går bra, det går bra. Vi skal gjennom der. Ok. Skjeren er nesten dev, men det ble nesten... nesten tanken på et tidspunkt også. Let's open the gate. Eller door. Checkpoint, nice. Og cutscene, nei. Rolling Thunder. Slem. Skyter i hvert fall på oss. Vi kan skade den. Da skjønner jeg hvorfor du kan skade oss. Off. Ok, vi mistet vår passenger. Bare å være. Veldig på. Det er å skyte da, det fis. Ok, prøv å kjøre den veien her. Let's see what awaits us here. Før den sprenger den tanken her, så jeg burde egentlig kanskje ha byttet... Skal vi inn der? Kommer i hvert fall der, ja! Jeg vet du står klar her bare for å... plaffe de ned, da. Jeg vet ikke om jeg skal inn der. Jeg går inn der, ja. I'm going in! Are there any bad guys around here? Vent som, å faen, det er han! Holy shit. Det var close det. Åh, det var nesten jeg ble insta-killet.
Heldigvis ikke. Det var, men det var overraskende kjapt hvor fort han dabba der da. Jeg skjønner ikke hvorfor han har gjort det alle de andre gangene. Stjæler den der, ja. Shit. Ble det så kleint jeg tenkte jeg skulle kjøre opp dit, ja. Ah, shit. Åh, oh, shit. Hva er det jeg gjør? Holy shit, ja. Ja, nice. Da hjelper du meg faktisk. Skyt meg i tillegg, ja. Everybody's against me. Kan jeg bare passere deg? Du har lyst til å slåss mot dere absolutt alle sammen. For å si det sånn. Oi, oi. Gikk jeg med meg tanksen da, men... Oh shit. Faen, hva er det jeg gjør? Oh shit. No! No, come on! Let me... Oh, fuck sake. Fikk jeg redda de, men skal jeg bringe de tilbake et eller annet sted, Arlin? Jeg lurer på at ikke jeg tok med tanksen. Jeg stikker bort og henter den, ja. Jævlig dumt av meg da, å skyte med den når han sto der, nei så... Ja ja, jeg mistet ikke kjøretøyet mitt da. Men... skal jeg egentlig kanskje bare videre? Jeg begynte å gå tilbake, men jeg tror kanskje jeg bare skal kjøre videre. Det er noe her da. Oh damn. Gå bare videre, ja. Wow, ikke deg, jeg hater deg! Det virker som de tåler mindre når, når de er cloaka. Det fikk jeg checkpoint, og jeg tror jeg bare skal gå videre. Tenkte jeg skulle eskorte de hjem igjen eller noe sånt, ja, men det ser ikke ut at jeg skulle. Fuck out of here!
har jo så lite liv, vet du. Det gjør vondt. Det er så lett å dæve her. Bullshit. Skal så lite te. Ah. Oh, fuck off. Jeg prøver å få tilbake skjoldet. Fuck, hvor er det jeg blir skutt fra? De der borte som driver og skyter på meg. Sikk. Flott det! Kan du reloade det jævla våpenet jeg har bedt om å gjøre det tre ganger nå? Åh, fy faen altså. Jeg hater at ikke du kan reloade mens du gjør... Mens du gjør ting, egentlig. Jeg trenger litt dekning nå. Slutt å skyte meg i 2 sekunder. Der kommer endelig noen til å hjelpe. Jeg må få tatt de store idiotene. Han egentlig, så ikke han driver og skyter. Ok, pass på nå. Nice. Kan jeg bare kjøre gjennom? Kiddels blir ikke absolutt slåss mot alle heller. Skal vi gjennom her eller noe? Eller? Kanskje det. Jeg bare løper gjennom, ja. Åh! Åh, jeg trodde han var død! Hvorfor er det plutselig så jævlig mange her nå, da? Herregud! Jeg går inn, og da er det ingen der ute, og så... Kommer jeg ut igjen, og da er det 50 stykker av det, da. Hva faen skjer? Slutt med det jævla enemy spam dritet deres. Vær så snill. Dæven! Ja, jeg prøver å få meg en pause. Å faen. Ja, det var ikke det jeg skulle gjøre. Det finner jo faen ikke noe liv her, eller vet du? Åh, scheisse.
Er det best å bruke den til å bli kvitt i jævlen der, eller? Skal du drive og skyte meg, da?